Jeg er spesielt glad for å introdusere den konserten her, fordi Palestina det har et eget rom i mitt hjerte, eller i min hjerne skal jeg kanskje si. Jeg har vært i Palestina 3 ganger. Jeg snakket med studenter og forskere på Birzeit-universitetet og på Al-Quds-universitetet, og fått i alle fall et litt innblikk i Midtøsten-konflikten og forholdene som folk lever under der. Og man kan ikke dra tilbake derifra uten å være preget for livet. Så konserten i kveld, den er et møte mellom norsk folkemusikk, norsk etnomusikk og en sterk palestinsk stemme. Så jeg vil gjerne ønske velkommen til Hildegunn Øyseth, Frode Fjellheim, Mattis Kleppen, Snorre Bjerk og Rim Banna.
راحوا شمالي وراح القلب معهم راح بفراقهن عذبوني وملوا القلب جراح. راحوا شمالي وراح القلب معهم راح. يا عيش همي بدا يا عيش سعدي راح. يا حسيرتي حملوا عخشب الحنة. يا حسيرتي حرموني قعودهن عنا. يا حسيرتي حملوا عخشب الحنة. يا حسيرتي حرموني قعودهن عنا. يا حسيرتي يا هالي مصعب فراقكو. يا ريت قلبي حجر رميته لاقو. يا حسيرتي يا هالي ما أصعب فراقكو. يا ريت قلبي حجر رميته لاقو.